I was, dude, it, don't reinforce between the bombs. Why? After two, why? Wall reinforced! I don't know. The problem. What you say, bro? Nothing. Nothing. Down to 10 seconds. Oh, booyah! Kobe! One friendly remaining. Would I have done that? Op 4, last operator standing. Bumba! Located the diffuser, destroy it. Is that a ladder? Friendly destroy yeah, the diffuser. Ah! Det var et morsomt kill. Det er det begge alle som har gjort det. Hei! Ah! Du så der Janne står. Ok, han kommer rundt hjørnet ved deg, Thomas. Ser noen på det kameraet inn til rommet der? Ja, han skjøyter sikkert stemme. Okay. Nei, jeg skal ikke deg inn. Nei, bare si hvis han kommer inn i rommet, du. Ok, Twitch. Gi for deg... Ja. Og Black Bear. Down to 15 seconds. Vi på rundt hjørnet der. Og nå kommer han rundt, Janne. Time expires in 10 seconds. Op 4, last stop standing. Yes, bra gutta! Bra! Dere kunne ikke gjort det bedre, altså. Det er på gjerne døra. Hvilken dør? Øst, vest? Det er til venstre, for det er alt å sitte. Jeg ser ikke noen der, jeg. Nei, men hun er litt på bakse av den veggen, så det er jo ikke den døra. The diffuser is no longer in your possession. Oh lord! Sorry! Jeg var helt sikker på Valkyrie! Du sa Valkyrie var i hjørnet der i sted, så jeg trykte, oi, det er Valkyrie! Nei, Valkyrie blir drept av en annen sted, så du ser det sånn. Nei! Nei! Tor, do you want to come here and sledge open these windows for me? 15 seconds. 5 seconds left. Resume securing the container once the threat is neutralized. One friendly operator remaining. Ah, that was rough. Bye! Nein, nein, nein! 4 last operator standing. Yes. Oh baby. Op 4 eliminated. Ja, jeg så hun lagt vekses litt. Ok, den er fin, den er fin. Hvis vi får opp den der. Nei, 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 vet du hva du kan gjøre? Nei, du må kaste, du må kaste! Nei, du må ikke bare drive meg, Erik! What the fuck? Vent, sier du? Ja, scroll vekk da! Du må kaste granaten da! Når du holder deg i hånden, hva faen? Hva faen store? Du som vent, mens jeg står med en granat i hånda! Og du har jo et lite sekund da. Du kan jo bytte våpen, så defuser du den og gjør den ikke din. Og i verste fall så kaster du den vekk et friendly sted og ikke må stå der og la den sprekke. Jeg skulle akkurat kaste den. All friendly have been eliminated. Skal jeg kaste granaten? This sledge guy. Yeah!